Det handler om noen uttalelser Lavrans Kierulf har kommet med tidligere I denne uka, og det følgende. Dette takken for at de får komme til Norge? Det rart at folk spør seg om hvorfor det så mye rasisme? Spør Kierulf, for dette her kommer ut fra blant annet demonstrasjonen som har vært aller først. Lavrans Kierulf, hva det du mener med dette utspillet? Altså, bakgrunnen for dette utspillet var at noen av oss hadde planer om å arrangere en støttedemonstrasjon for Israel I Drammen. Og altså, når vi planla dette her, så trodde vi at dette kunne bli en fredelig og fin markering, men etter å ha sett hvordan det har utviklet seg I hovedstaden på de markeringene som har vært der, så valgte vi oss å skrinlegge de planene. Bakgrunnen for det at vi har sett hvordan den pøbelen som I Oslo herjer, de skader butikker, de skader hverandre, de skader politi og så videre. Vi ønsker ikke at den pøbelen skal komme til Drammen og herpisere våre butikker her I byen og lage bråk og kaos. Det ønsker vi ikke for Drammen, derfor valgte vi å skrinlegge de planene. Men disse uttalelsene du har kommet med, mange sier at de alt for drøye, at det handler om nok en gang FRP som kommer med rasisme. Hva det, har du å si til det? Jeg synes det fryktelig trist at vi ikke kan ta en skikkelig debatt uten at venstresiden skal dra opp dette og så stemple oss som rasister og den biten der sånn. Det et veldig sterkt uttrykk som jeg synes du skal være litt forsiktig med å bruke. Men jeg mener at de demonstrasjonene vi ser I Oslo, har sett I Oslo, som noe av de hardeste vi har sett noen gang, de hardeste I norsk tid, altså I Norges historie mener jeg. Altså, da må vi, altså når dette her hovedsakelig ungdommer med minoritetsbakgrunn, så må det være betimelig å kunne påpeke det, altså ta en skikkelig debatt, for at dette her noe folk flest snakker om, og da må også vi politikere kunne ta den debatten. Fordi at hvis vi velger på sikt å feie disse problemene inn under teppet, det det ingen som tjener på, det vil ikke løse noen ting. Vi må tørre oss å ta debattene og være ærlige, og ikke prøve oss å stemple hverandre som rasister og på en måte avlyse debatten på den måten. Det blir helt feil. Torgeir Micaelsen, du har også kommet med noen krasse uttalelser I dag I forhold til Fremskrittspartiets uttalelser rundt dette tema. Hva du har å si til det som har kommet fra Fremskrittspartiet og Lavrans? Nei, det som opprører meg da, og som gjør at jeg blir litt oppgitt, det jo at man fremstiller som at det noen av oss som støtter de pøbelen som har holdt på I Oslo. Jeg kan være like klar som Lavrans Kierulf. Det handler ikke om manglende integrering, det handler ikke om at man har hatt vanskelig barndom eller hva det handler om. Disse folka som driver herja I Oslo sentrum nå I helga, det pøbelstreker, det vold, det overgrep mot de som prøver å avholde en lovlig demonstrasjon. Men derfra til å trekke det dit den, og antyde langt på vei at minoritetsungdom og innvandrerungdom på generelt grunnlag noen latterlige pøbler som ikke klarer å oppføre seg, det synes jeg ganske, ganske kraftig og alvorlig. Og det bare stiller seg rekka av fordommende uttalelser fra Fremskrittspartiet, som ikke villig til å ta debatten, men bare opptatt av billige oppslag. Mm. Men det faktum, Torgeir, at de aller, aller fleste som har vært med på disse demonstrasjonene og gjort disse pøbelstrekene, ja. Det vel utelukkende mennesker med minoritetsbakgrunn? I all hovedsak, ja. Og det bør vi stille oss et alvorlig spørsmål hvorfor det sånn, men vi må huske på samtidig at det her en blanding av liksom A- og B-gjengen, de mest kriminelle bandene vi har I Norge, I Oslo, kombinert med en politisk sak som veldig, veldig sensitiv og veldig opprørende for veldig mange mennesker med muslimsk og islamsk bakgrunn I verden. Dette den saken hele verden, spesielt den arabiske befolkningen, snakker om hver eneste dag. Og det da kombinerer liksom voldsmenn og pøbler med en, ja, det jeg vil si en uklok handling fra Siv Jensen, med en oppildende stemning på en demonstrasjon som var helt unødvendig, det bidrar til å lage masse faenskap. Men det jeg vil si, det at dette her uakseptabelt. Det en sak for barnevernen, og sår unge folk blir tatt med buksene ned av politiet for å lage pøbelstrekker I sentrum, og det må gjøres noe med. Mm. Lavrans Kierulf, akkurat dette som Torgeir snakker om nå I forbindelse med demonstrasjonen. Du sa tidligere I debatten nå at det en demonstrasjon I god tro. Dette skulle gå rolig for seg og så videre, og hadde ikke trodd noe annet. Det ikke litt naivt å ikke tro at det skulle smelle når man provoserer såpass kraftig? Jeg ikke enig at det var en provoserende tale Siv Jensen holdt. Jeg mener det var en balansert og god tale Siv Jensen holdt, og det var absolutt ikke... Altså, vi hadde aldri I vår villeste fantasi trodd at det skulle ta den vendingen det gjorde I Oslo den dagen, og som det har gjort senere. Altså, dette her har aldri skjedd I Norge tidligere, at man... På en måte, vi har jo sett det på TV, at man ramponerer butikker, at man gjør hærverk på den måten som har blitt gjort I Oslo sentrum. Og jeg synes det veldig bra at Torgeir Micaelsen tar såpass klart avstand fra dette her. Altså, vi har sett andre representanter fra regjeringspartiene. Akhtar Chaudhry har gått ut og sagt at det politiet som provoserer demonstrantene, at det noe av grunnen til... At det noe av grunnen til at vi har sett de voldsomme ødeleggelsene. Men som sagt, veldig bra at Torgeir tar såpass klar avstand fra det som han gjør her I dag.
Men problemet er, Lavrans, var ikke at Siv Jensen holdt den appellen på den demonstrasjonen du nå sikter til. Noe av grunnen til det raseriet som kom til utløp, som uakseptabel, men tross alt det var et raseri der, det var jo for at Siv Jensen insisterte på ikke bare å holde appell foran Israel-vennene, de som støtter krigen som nå foregår i Gaza. De åpenlyst støtter og sier det bra, det Israels rett til å forsvare seg. Men så hadde hun også planer om å delta i den andre demonstrasjonen, som hadde det stikk motsatte budskapet, nemlig våpenhvile, Israel ut av Gaza nå. Det var det som var det dumme fra Siv Jensen. Man prøver å ri to hester, fordi man vet man har en veldig upopulær sak i opinionen, når man nå så ensidig støtter Israel. Det betyr ikke at jeg støtter noen av de som herjer i Oslo. De bør få sin straff, de blir fulgt opp av foreldre, av politi, alt som er. Men jeg klarer liksom ikke å fri meg for at nå har det altså gått nedover på meningsmålingene i hele høst. I hele jula har det gått dundrebrak. Fremskrittspartiet har mistet 250 000 velgere. Da er det på tide igjen, vet du, å dra fram halvrasistisk kortet, som jeg kaller det. Da må man snakke om innvandrere og kriminalitet og sette folk i bås. Det er dere eksperter på, dere har gjort det før, og nå er det i gang igjen. Lavrans. Dette fører seg bare inn i rekken av tøv som kommer fra Torgeir Micaelsen, for å si det på den måten der sånn. Men vi må komme dit hen i Norge, at vi kan avholde lovlige demonstrasjoner, at vi kan på en måte markere standpunkter som for noen sikkert er provoserende, uten at en mobb skal ramponere Oslo sentrum på den måten der sånn. Vi må ha det slik at toppolitikere som Siv Jensen kan delta i en lovlig demonstrasjon uten at folk skal på en måte banke opp gamle damer og på en måte ramponere politibiler og alt det negative som har sett. Altså, det er ytringsfriheten som står i fare hvis det blir sånn at mennesker i dette landet her ikke tør å si sin ærlige mening om ting, ikke tør å møte opp arrangementer av frykt for at pøbel skal ødelegge. Men det er en klok mann som en gang har sagt at selv om det er ytringsfrihet, så er det lov til å tenke selv en gang iblant. Skader det mer enn det gagner å følge ytringsfriheten til det fulle? Altså, i en såpass viktig sak som dette her, så hadde vi behov for å si vår mening i den konflikten som nå opptar oss alle, som er i Midtøsten. Vi holdt da å prate på den ene demonstrasjonen, da, i stedet for å insistere på oss å være med på den andre, som hadde stikk motsatte budskapet. Vi insisterte jo ikke på oss å være med på den. Vi var invitert til å delta på den, og vi ønsket å delta på den. Og vi må jo ha det sånn her i Norge, at folk kan delta på arrangementer uten at man skal frykte for liv og helse. Det er jo, jeg mener, det er ganske grunnleggende i et demokrati at man kan gjøre det. Er at jeg på helt fri grunnlag kunne stilt meg opp med Palestina-kostyme, fullt Palestina-skjerf, alt som jeg stilt meg i midten av folkemengden av pro-israelske mennesker som lovlig arrangerte sin demonstrasjon, og forventet at det skulle jeg få lov til uten at noe reagerte i hele tatt. Ja, fordi at det er nemlig ikke Fremskrittspartiet og våre sympatisører og Israel-venner som driver og kaster stein og ramponerer butikker. Altså, vi møter ikke opp på deres demonstrasjoner og ødelegger på den måten som vi ser at venstre-radikal ungdom og andre har gjort de siste dagene. Mm. Det er ikke vi som lager bråk okay, og takler. Helt til slutt, det som var dagens sak, det handler om at Fremskrittspartiet nører opp under rasisme, kommer fra Sadiem, jeg husker ikke navnet engang, Emeci. Greia er følgende, kan det være sånn da, at hver gang man kommer fram med et eller annet om minoritetsmennesker i Drammen, i Oslo, i Norge for øvrig, så bruker Fremskrittspartiet litt hard skyts i dag, så har du sagt at er dette takken for at de får lov til å komme? Du har så tidligere sagt på Kanal 1, disse gærning som flyr rundt med palestinaskjerf. Kan man være litt mer forsiktig når man prater, eller synes du man skal få lov til å si det man har lyst til å si? Jeg mener at man skal selvfølgelig få lov til å uttrykke seg på den måten. Jeg mener det er gærninger som ramponerer Oslo sentrum. Det er ikke noe annet ord på det. Det er klart vi kommer til å fortsette å si meningen vår, selv om den er upopulær. Så håper jeg da at når vi tar et sånt standpunkt som dette her, Torgeir, du som alltid liker å kalle FRP for et populistisk parti, jeg håper jeg slipper å høre det igjen. Nå velger vi oss å stå på en sak der vi har store deler av Norges befolkning imot oss, og kom ikke å kalle oss populister heretter. Helt til slutt, Torgeir. Det skal dere ha for, jeg er enig i det. Dere har virkelig trampet klamesjen her når det gjelder å ta et politisk standpunkt. Her er det totalt i uttak med folkemeningen i Norge. Helt til slutt vil jeg bare si at det som er litt morsomt da med Fremskrittspartiet og Lavrans Kierulf uttalelse i Drammenstiden om er dette takka for at de får lov til å komme til Norge. Nå var vel dette i all hovedsak ungdom under 16 år. 99% av dem er født og oppvokst i Norge, er norske statsborgere. Så spørsmålet er bare, hvor skal du kaste dem ut hvis de ikke oppfører seg? Det er ingen som skal kaste ut noen. Altså, det vi sier, det er altså, for det første, det er ikke snakk om at det bare er ungdom under 16 år og så videre, altså det var selvfølgelig noen av de arresterte var under 16 år, men i all hovedsak, de som bedrev pøbelstreker, det var folk som er over myndig alder, altså over 18 år. De bør selvfølgelig straffes på en veldig hard måte. Vi må være særdeles lite tolerante overfor den type oppførsel som har funnet sted i hovedstaden den siste tiden.